Det du gjør kan bety mye for deg selv og andre. Åpner du mailer fra ukjente? Besøker du tvilsomme nettsider? Ditt nettvett betyr noe. Sørg for at du ikke en risiko. Oppfører PC-en din seg rart? Får du ikke åpnet filer du vanligvis bruker? Har du fått e-post med spørsmål om å betale for å frigi filene dine? Vet du hva du skal gjøre da? Gjemmer deg og håper det går over? Klager til kollegaer over hvor dårlig programvaren fungerer? Venter til neste dag og tenker at det ordner seg sikkert ved hjelp av nattens backup? Eller vet du hvem du kan kontakte for å få hjelp? Alle bør vite hva de skal gjøre når det oppstår problemer. Gode rutiner sikrer dine verdier. Ta ansvar. Bruk nettvett.